I en spansk fiskeby startet en liten bank med et stort hjerte. En mannsalder senere kom den samme banken til Norge med et mål om å forenkle folks hverdag. Nyttige finansieringer som banet vei inn mot fremtiden. I dag den lille banken blitt Europasonens største, med 200 000 ansatte og 144 millioner kunder over hele verden. Men det som aller størst for oss, fortsatt de mange store, små øyeblikkene. Øyeblikk som der og da ikke betyr så mye, men som i ettertid betyr absolutt alt.